Nå skal vi se på hvordan vi bruker og oppretter innholdsbiblioteket. Som du ser her så har jeg da et faneark som er opprettet som heter innholdsbiblioteket. Og her går jeg inn i innholdsbiblioteket. Og innholdsbiblioteket det er en slags arkivskap sånn som du ser her. Det er her vi presenterer undervisningsmateriellet for elevene. Og hvordan du bygger opp dette her, det avhenger ganske mye av fagets egenart. Jeg skal vise deg bare sånn teknisk hvordan du bygger opp dette her. Ta for eksempel mitt studium. Det vil ha en del moduler. Og en modul, hvis jeg klikker her på pluss, så kan for eksempel det være digitale notater. Hvis jeg skal ha for eksempel en annen som heter bildebehandling, da blir det sånn at det er viktig å skrive gode titler da. GIMP her for eksempel. Hvis jeg skal ha en ny side, så går jeg bort her, og så skriver jeg for eksempel 3D-tegning på denne. Og etter hvert så får du da, borte til høyre, så får du etter hvert de forskjellige notatene, etter hvert som de kommer i innholdet her borte. Men så har vi temaer som kanskje inneholder flere undergrupper. Mens jeg trykket på pluss her for å opprette en ny fane, så går jeg i det hvite området til høyre her og høyreklikker og velger ny inndelingsgruppe. Og når jeg trykker på ny inndelingsgruppe, så ser du med en gang at jeg kan gi et navn på den. Kontorprogramvare. Det ser at det skiller seg med at det er liksom tre sånne faneark i ett på den. Og det er fordi at når jeg trykker på denne, så har den i utgangspunktet nå ingen inndelinger. Og i kontorprogramvare så kan jeg for eksempel velge trykke på plussen her, og så skriver jeg tekstbehandler. Så kan jeg trykke på pluss for å ha til regneark. Så kan jeg trykke til en pluss for eksempel samskriving. Går jeg inn her og skriver samskriving. Det som er nå er at der kommer det sikkert inn tekstbehandling. Så. Det som er her nå, at jeg kan bytte mellom disse fanene. Og en ting som er viktig å lære seg, det er denne pila her. Pil tilbake. Og trykker jeg på pil tilbake, så kommer jeg opp til innholdsbiblioteket. Og så forskjellen her er at denne inneholder ikke undergrupper, mens kontorprogramvare, den inneholder undergrupper på denne måten, og kan inneholde like mange sider i en undergruppe som det er i en av disse hovedgruppene her oppe på toppen. Noe som også er lurt er å gå på den som heter innholdsbibliotek som stod der opprinnelig, høyreklikke på den og velge slett, og si ja til det, og da har du bare de inndelingene som du selv måtte ønske. Og så er det nå opp til deg og teamet ditt da, å finne ut en god måte og presentere undervisningsmateriellet, pensummet til dine elever. Men det tror jeg egentlig du er bedre på i ditt fag enn meg. Så lykke til med din utforming av innholdsbiblioteket.